Ja, velkommen til min blogg nummer 3, som foregår på Olastøl i Granvin. Som du sikkert lagt merke til, så stemmer ikke stemmen med han karen som sitter her og prøver å si noe. Grunnen til det var at jeg ikke satt opp mikrofonen rett på DJ-kameraet mitt, så derfor taler jeg inn nå i hjemmefra og legger på lyd. Vi altså, som sagt, på Olastøl, overfor Granvin, som nå ligger i Voss kommune. Det et flott parti her oppe med støla som ligger i navnet, med masse fine vatten, og ser faktisk litt sånn østlandspreget ut med flate partier. Målet vårt med denne turen er å få ta solnedganger og melkeveien. Som du ser så er det en del skyer ute og går, så jeg er litt bekymret for den melkeveifotograferingen vår, men ifølge Yr så skal det da skine opp en periode senere i kveld og natt. Og som du hører i bakgrunnen her, så er jo det brunsttid for hjort. Så da hørte vi hele tiden i fjellsiden bak oss her. Og da, spesielt når det ble skikkelig mørkt, så var jo da veldig trolsk stemning. Så da var spennende erfaringer for meg seg. Nå har jeg lagt på dette her hjortelydene, for jeg prøvde å ta opp med mobilen min. Så noe ble det nå. Så får jeg nyte det. Torjan var jo selvsagt med da. Han er jo pådriveren til å få meg ut og opp til fjells. Vi kjørte bil, ja. Veldig fin skogsvei oppover. Bomvei. Så jeg anbefaler alle å ta turen opp her hvis du vil ut på tur. Så nå kommer vi da, eller jeg da, til å legge ut en del bildetok og ha en liten timelapse til slutt. Så får du nyte og kose deg med bildene. Sure you.